Og det er like sta begge to, tydeligvis. Rart det der at alle skal, når det er flere hunder, skal alle sammen ha samme leke. Det er liksom ikke så nøye om jeg har en kurv full av leker. Artig. Vant han Pito? Pito vinner med standen av en eller annen merkelig grunn. Ja, han vant. Han tok den. Ja. Ja. Å, du er en artig duo. Ja, du er en artig duo. Veldig godt i deg. Å, hva godt jeg skulle på denne rumpa. Å, veldig godt.